Velkommen til en ny, en rykende, fersk ny episode av Outrex Matter 2. Så mange av dere liker, og vi er nå i Alta, og vi får se hvor, hvor turen tar oss videre. Vi må i hvert fall sove på spillet, for jeg har rød seng, som betyr at jeg har langt overkjør og vilt i greia nå. Og der var det fartstumper da, tydeligvis. Midt ingenting, nei. Så jeg lurer på om det er en soveplass borte på. Jeg ser det er soveplass borte med butikken der. Det blir trøtt, sånn jeg kødder, eller? Å, kunne du kjørt litt fortere enn kjøringen her, eller? Det klarte meg ikke, i hvert fall. Så jeg må bort hit, og så må jeg få sove litt på spillet. For å så finne et nytt sted vi kan kjøre til. Er det en soveplass her? Jeg ser det er et lokale her som heter Sals. Jeg skal ikke kjøpe det, men jeg skal få låne en parkeringsplass av deg, hvis det er lov. Jeg tror det er noe på andre siden her. Jeg synes jeg ser en sånn markør på dette soving, men jeg lurer på om du kanskje må kjøpe sted, eller? Det vet jeg ikke. Må du det? Kan jeg kjøre inn her? Tror ikke du får lov. Nei, du får ikke lov. Åh, come on. Åh, få den reversa. Det er en sånn surre-episode midt i Alta, fordi du får ikke lov til å sove her. Jeg så det var liksom et sovested. Men, for det med at du eier ikke stedet. Og da spiller det sånn, nope, du får ikke lov til å sove her, liksom. Jeg så det var en soveplass på andre siden. Men da må jeg ut på... Ja, jeg vet, det er brudd på fyr og kjøretid. Jeg vet. Pizza movie? Nei, house, faktisk. Det er lenge siden jeg har sett Pizza House, faktisk. Det er helt mange som heter Kebab House og sånt nå. Har du mye rundkjøring, ass? Sånn, nå skal vi bort og finne sted å sove. Og den bilen her er jo sykt rask uten noe form for... komme, hvor er det stedet? Det er en sånn sted... Jeg ser... Du ser denne markøren der at det er mulig å sove der, men hvor hulser du kjører da, liksom? Altså, han her kommer til å kjøre av veien, så ikke han får lov til å sove snart, altså. Her var det jo ikke ett sted å sove. Kødder det nå, eller? Nå skal vi gå over veien. Og hva? Har du fått sånne folk som går over veien på spillet her nå? Tydeligvis. Burde ikke være noe soveplass på det borte ved bensinstasjonen, da? Nå er vi på andre siden av byen nå, sikkert. Og der var det fly! Wow! Nei, her er flyplassen, ja. Ok, da skjønner jeg. Så flyplassen ligger litt sånn midt... Ja, jeg vet, jeg begynner å bli trøtt. Så flyplassen ligger litt sånn ganske nærme byen, da. Jeg tror jeg gjør det på virkeligheten nå, faktisk. Ikke at jeg har vært der, men... Åh, er det ikke mulig til å sove her heller? Scania, lastbilfaen er oppdaget, faktisk. Oppi her, ja. Ok, åh, nei, det er ikke det. Det er bare en stor bensinstasjon. Åh, hei, sånn. Kuer her, ja. Den var ny for meg. Så her kan jeg kun fylle diesel. Åh, her var det elendig plass å finne sted å sove, da. Kan være jeg fatt som over den brua der borte, for å så finne sted å sove. Fy faen, jeg hadde fått en liten sighting i Alta, da. Aldri vært i Alta før. Så det... Ja, da fikk vi se Eurotruck-versjonen av Alta. Det var jo... strålende, for å si det sånn. Faen, går det fly hvert 15 minutter, eller? Det så litt ut sånn det. At det var fly hvert 15 minutter. Åh, er det en sånn irriterende grusvei, eller? Kan være der. Ser det går en vei her, skjønner du, som er til det ene sovestedet. Dette er sånn... Hvor er veien her går den, da? Ut ingenting, eller? Hva er dette for noe? Øvre Alta, faktisk. Ok. Han som har skapt... Oppå sine mappa må være fra Alta. Neida. For du ser hvor mye Alta det er, da. Forhold til liksom andre byer. Da er Alta bare ganske mye. Det er masse veier rundt og det som er. Ja vel. Du kan også, jeg glemte å si en ting, du kan også laste en bilbot på dette spillet her. Du kjører hele bil i stedet for å kjøre rundt med lastebil. Er det noe folk vil si at jeg driver å kjøre rundt med bil på spillet? Jeg vet du har muligheten til det. La meg vite om folk vil si at jeg skal kjøre rundt med bilmod, for det har jeg ikke gjort på spillet før. Aldri gjort. Hva i verden er vits med så svingete veier rundt
Overalt er det etter for deg, da? Ja vel? Hva er litt sånn greia med de veiene her? Det er så langt til et sovested og det som er. Ja vel. Det får noe bare være. Jeg må gjøre seg et såpespill før jeg får lov til å kjøre den videre, ellers så blir det jo helt gærent her. Etter min mening. Å, kom igjen da. Kjør da. Det eneste jeg tenkte jeg skulle sove, det var jo tydeligvis, ja, en sånn garasje ikke jeg har kjøpt på spill engang. Og da gir meg ikke muligheten hjert for det, sikkertvis. Skal vi se, vi skal inn til venstre der borte. Jeg vet, jeg begynner å bli trøtt. Jeg vet, jeg prøver å finne på hardeste livet. Jeg prøver på kjøret mitt. Jeg vet. Fullt klar over det. Jeg prøver å finne sted å sove. Men det er faen ikke lett, altså. Ah, dette er veien til Kautokeino. Jeg tror kanskje vi kunne kjørt der. Nå har vi kjørt der for rundt halv... Nei, vi har kjørt rundt hele Alta, vi. Lager jeg kø og greier, også. Alta strand. Camp. Ja, jeg skal inn her. Hva er dette for noen campingplass? Vi skal inn her. Vi skal inn her. Kjør før du kommer. Sånn, vet du. Yes, her kan vi endelig få lov til å... hva i all verden? Hva skjer her? Ja, ok. Greit, vi bare parkerer sånn, vi. Vi bare parkerer sånn, så får vi endelig lov til å sove. Fy søren, altså. Sikkert lån nedbetalt, tenker jeg. Yes, lån på 55 blir nedbetalt. Og så går det med han der sjåføren vår. Har han tjent noen penger, eller? Spiller. Han har tjent inn jevnt over lang distanse. Ok. Har han kjørt noe fortjeneste per distanse på oppdrag? Nei, oppstoppet for å sove. Ok. Han har tjent noe. Ja, kroner da, 26 000. Ok. Så vi tjener litt penger på han, faktisk. Det er bra. Det er veldig bra. Ok. Vi, for jeg har ikke gått til så mye minus når jeg har hatt lån allerede på det spillet her. Jeg ser jo det, vi har på 2 millioner fortsatt. Så vi har fortsatt litt i pluss, om vi har litt lån og sånt nå. Men vi må sjekke ut hva slags oppdrag vi har fra alt det her som du ser. Ikke så liten hammerfest som du ser. Ikke lakstrøm heller. Ok, hva har vi for alt da? Vi er alt da. Visby, vi er opp til Honningsvåg. Nei, det var kjapt opp da, unnskyld, det var feil. Vi har egen trekkvogn, sånn. Honningsvåg. Det er et lang sekning, altså. Og så har vi til et annet sted der igjen. Og til og med, der er ikke det Gotland, jeg mener det er Gotland, faktisk. Ok, hva har vi fra Storslett for noe? Murmansk. Lakselv. Ok, kanskje vi skal sove litt mer, da. Kanskje vi kan få litt flere oppdrag. Det er masse kuer. Hva er det ikke med kuer? Brrrr, hører jeg bare hele tiden. Vi kan se en gang til. Nå har jeg sovet ganske mye igjen, så da kan vi se om vi har fått noe mer andre oppdrag her igjen. Fra Alta. Setemoen, der var vi i stad. Nei, jeg kan ikke ta... Nei, det var ikke... Nei, unnskyld, Setemoen har jeg ikke vært på. Når jeg er så sur, vi kan ta Setemoen, for da kjører vi faktisk nedover til... nedover imot... liksom, skal vi se, liksom, der er Setemoen. Hvordan er det, kan jeg dra den? Nei, jeg tror ikke jeg kan dra den, faktisk. Jeg tror det er feil henger. Er det det? Nei. Jo, det kan se. Jeg tror ikke jeg kan ta den, jeg tar ikke sjanse på det. Det så litt ut som den hengeren der så litt sånn risikabel ut, hvis jeg får lov til å si det sånn. Det så veldig ut som det var veldig sånn, det var sånn no-go. Rett og slett den. Tror det var veldig no-go, ass. Du har betalt til LAN. Ja, sjåfør Philip har gått opp et nivå. Øy, gått opp et nivå når jeg driver og sover. Fått opplegg der, ass. Ok, Alta. Køllefjord, Båtsfjord. Seriøst? Har vi ikke noe bedre Karasjok, Kautokeino? Tromsø. Bode. Vi har en til Bode. Problemet er at vi bruker litt tid til Tromsø. Hvis jeg tar hurtigreise til Tromsø, bare for å jukse litt nå. Bare for at ting går jo ikke helt riktig noen ganger.
Hvis jeg tar hurtig til Ros, hvor lang tid tar det? Tar det noe tid? Nei, la oss prøve bare. Hurtig til Tromsø. Jukse litt. For da tror jeg at vi kan kjøre ned til Bodø, hvis det lar seg gjøre. Jeg hørte båt i bakgrunnen. Ok, der er vi Tromsø. Har vi til Bodø nå, eller har det gått ut? Vi har til Bodø, og denne gangen kan jeg dra. Yes, vi skal til Bodø. Og er det, hvor er den der? Det høres sånn som håndbrekk aktivert, ja det er jo smart. Sånn. Hvor er det jeg skal hen? Jeg skal rett bort på... Åja, Merfest, ja det er jo det der ene skipet som stod støkk i fjor da. Eller var det i år? Var det i år eller i fjor? Åh, jeg tror det kanskje var i år. Der ene skipet stod fast i der ene kanalen. Er det politi på tur? Ja, det er sikkert visst. De vil sjekke om det er noe smusk på gang, for å si det sånn. Vi skal en tur til Bodø. Skal vi se. Hvor er det hengeren? Den er der borte. Skikkelig kai det her var da. Dette var jo oi, se her ja. Her er dritten tett i ned ja. Dette var jo skikkelig sånn der, skikkelig sånn brygge. Gjennom alle konteinerne på hele stedet som er. Wow. Nå skal vi ha med oss videre på lastebilen som skal til Bodø. Skal vi se her da. Få med oss denne hengeren her. Å putte på henger er lett, men å drive parkeren, det er jeg helt håpløs på. Dere har sikkert sett nok av meg feile nok med det allerede. Skjer noe? Der ja. Må sikkert ut samme vei jeg kom inn fra, tenker jeg. Se om jeg klarer det her, ja. Uten å på en måte dulte hengeren borti noe. Så vi skal til Bodø-spillet. Håper jeg rekker det på... Oi. Dæven, det hornet er sykt høyt. Snakker vi skikkelig, altså. Kan jeg ikke kjøre ned tunnelen, da? Det var mye lettere å kjøre ned tunnelen. Jeg skjønner ikke, hvorfor vil jeg ikke ha meg igjen tunnelen? Er det fordi det tar kanskje 5 minutter mer, eller noe sånt, da? Jeg vet ikke hva han driver og maser om å ha meg inne i den der jævla tunnelen. Nei, jævla brua, og ikke tunnelen. Så da tar det lengre tid. Det tar 5 minutter mer, ja. Å kjøre gjennom tunnelen, det var jo veldig rart. I stedet for å kjøre gjennom brua. Men som jeg skjønner, kanskje de bygde en tunnel i ettertid for å liksom... Oppå si, for å liksom... At hvis det blåser for mye på brua, så kanskje man har mulighet til å kjøre via tunnelen i stedet for. Er det derfor de bygde den? Jeg vet ikke. De har liksom et tunnelsystem i den byen der, vet jeg. Ganske smart, egentlig. Til for å blåse på brua, så kan folk komme seg over i hvert fall. På andre siden av fjorden. Som skulle vært flest i Norge i hvert fall. På dette greiene her. Nei, vi får se hvor mye vi klarer å komme oss på denne runden her til... til Bodø. Vi har i hvert fall... Det står 8 timer skal du ta på spillet, står det. Og vi har... Altså klokka er 10 på dagen på spillet, så ja, det kan hende at vi kanskje klarer det. Ja, nå tok jeg i hvert fall juksa litt på spillet. Jeg kjørte ikke ned til Bodø, for jeg hadde ikke rukket det, tror jeg. Det hadde tatt lenger tid å kjøre ifra, liksom... Helt ned, og så opp igjen, og så tok bare en hurtig reise. Vi tok en flybillett, og en av bilene mine sto der, det er det vi sier. Vi sier vi gjorde det. Vi sier at det var det jeg gjorde. Selvfølgeligvis så var bilen min der også, nei da. Er ikke det som er tilfellet, men da skal vi gjennom Bardufoss og... Setemoen og sånt, nå stemmer det, for jeg kunne egentlig tatt den fra Setemoen og ned, men jeg vet ikke om jeg kunne dra den hengeren. For det er noen sånne henger som, jeg tror jeg vet ikke, det er noen henger jeg snakket om, jeg tror det var slep. Ja, jeg tror det var slep du sleit med. Dette her er jo ikke slep, tror jeg. Jeg husker ikke helt hvordan det var igjen, men det er en annen henger du ikke kan dra på denne bilen her. Eller Scanian, og det var liksom slephenger, tror jeg det var. Men den vanlige hengeren her går an å dra med seg. Jeg husker ikke hvordan det var. Det var i hvert fall en av dem. Som var litt sånn vanskelig å dra med seg. Så ja, det stemmer. Jeg har vært oppe i... Så Bardufoss og Finnsnes har jeg vært ganske mye i. For det som er greia er at du kan jo ta et fly fra Oslo til Bardufoss. Fordi Bardufoss er jo basically en militær by. Like mye som Setermoen. Og det morsomste der er jo egentlig det at broren min gikk jo i militæret der for sånn 10 år tilbake nå. Eller...
Over 10 år ble jeg forsovet. Nei, vent. Hvordan er det igjen? Nei, han gikk inn i 2012 og var ferdig i 2013 eller noe sånt. Så ja, det er vel... Ja. Det er begynnelsen er vel nå, tenker jeg. Så det er gått snart 10 år siden da, på det. Og det morsomste var at jeg tenkte at jeg kommer sikkert aldri til å dra opp dit. Jeg har aldri vært i førstegangstjeneste. Og jeg har heller ingen planer om det. Jeg er på sanksjon... Nei, hva heter det? På det du svarer på forsvaret, forskjellige greier. Der kom ikke jeg inn uansett. Det går fint. På grunn av ting som ikke jeg oppfyller som de ikke er ute etter. Og det er jo helt greit for meg, for jeg er ikke interessert i å være militære. Det har jeg bestemt at det hadde ikke jeg lyst til. Og det som også er at jeg har ikke disse vilkårene da til, for det er egentlig straffbart å lyve til forsvaret, faktisk. Det er veldig straffbart. Men jeg har svart ærlig, og jeg har ikke vært liksom, jeg oppfyller ikke vilkårene. Og det var vel egentlig mest å gjøre med helsa mi, faktisk. Og at jeg, som sagt, ikke oppfyller ulike forskjellige krav de har da, på disse delene. Det trenger vi ikke å snakke om så høyt, egentlig. Så jeg kan godt si at jeg følte jo reglene, så jeg har jo ikke ljuget til dem, jeg har sagt det sånn ærlig, liksom. Så nei, jeg har ingen plan om å være med liksom, i det, og jeg er 24 år gammel, så jeg skulle tatt seg ut hvis jeg ble plutselig bedt om å være med i førstegangstjenesten. Jeg hadde blitt grillet. Jeg hadde blitt så... Oi! Det var et jagerfly! Ja, ser du, det skjer opp i Nord-Norge der. Plutselig møter du på et random jagerfly. Det har skjedd faktisk at det har vært om Nord-Norge, så plutselig bare... Jo, sist det var Nord-Norge også. Bort dømmer der i Bardufoss, for jeg var jo der i mars. Landet på Bardufoss, for Bardufoss er både en sivil flyplass og en militær flyplass. Det er liksom... Det er jo SAS som flyr der, før jeg var i Norwegian som flyr der da. Så det er veldig greit, hurtig greie fra Oslo Gardermoen til liksom oppi der da. I stedet for å sikre til Tromsø for å så stikke ned til Bardufoss. Da går han det å forstå også, men det er litt lenger. Da var det to jagerfly som fløy foran det fly jeg satt på. Så flyet måtte ta en loop og komme etterpå. Og det var så midt under NATO-øvelsen når jeg var der i mars. Og da var det morsomt at han jeg var hos da, han som de to snøskutterne snakket om for noen videre tilbake igjen. De kjørte beltevogn med henger. Eller sånn dobbelt, altså to sånne sammen da. Hele tiden, fram og tilbake, hele rundt. Og så rett bort i veien så hadde de satt opp et midtidig leir. Og det var finner som hadde puttet opp en leir. Altså det var kødd, altså faen med den. Fordi den ene 240 han hadde, den bråker jo litt, ikke sant? Og så kom vi bare ut, og så smeller vi potta, og så kjører vi. De bare trodde det var et skuddveksling. Men ja, det skjer oppe i Nord-Norge. At den brått bare... Den her har også vært og kjørt med på før, faktisk. Den strekningen her, faktisk. Det har jeg. Men ja da. Det var veldig morsomt, så det er fint. Jeg tar en tur til Finnsnes igjen, ikke ta meg feil. Sist det egentlig var på Finnsnes, så skulle vi egentlig være med på Aspelund... banen der du har den. Jeg har faktisk glatt kjøring for lastbil også. NAF-banen der, vi skulle jo egentlig det, men det skjedde ikke på grunn av at det var mild vær, så da ble det jo ikke noe isbanekjøring. Så prøver å få til det neste år igjen, prøver å komme på i februar, få se litt hva gutta boys sier. Det er litt sånn forskjellige ting som skjer i verden, så for noen enkelte og noen enkelte. Det blir ikke det samme ice-driften som var for mange år tilbake. Den var jo legendarisk, husker jeg. Det var kjempegøy. Men, heisan, det var et lån, ja. Det stedet her også har jeg vært på. Og fylt bensin. Og diesel. Og det som er. Så der har jeg vært. Dette er Bardufoss, stilles da. Faen, jeg kommer litt fort rundt den svingen der, ass. Men den brua er også der i virkeligheten. Bare at det er litt lengre avstand ifra Bardufoss og den bensinstasjonen da, hvis man kan si det sånn. Men Bardufoss var... ingenting? Det var det? Ja, faktisk. Og så Setermoen har jeg også kjørt en gang før, faktisk. Setermoen. 18 kilometer, og så er det 109 til Narvik. Men, ja, vi kjører forbi Narvik, eller som Nico Åland kaller det for. Lille Dubai! Lille Dubai... Og det er på grunn av det ene Scandic-hotellet som ser ut som en sånn Dubai-bygning, ass. Det er derfor det heter det, det er ikke noe annet. Det er på grunn av det greiene der. Lille Dubai. Ja, det er faen ikke kødd engang til Lille Dubai, altså. Fader, jeg er faen meg ikke kødd engang.
Hello, konstabel. Jeg bare kjører forbi sakte, men sikkert. Litt mindre underfarsken sånn, tilhøres nå, i de svingene her. Ja, ganske greit at jeg ikke begynner å tippe, som har skjedd flere ganger nå. Du ser at bilen bare begynner å komme etter. Det er litt sånn svinget der. Setemoen, da har vi setemoen. Her har jeg kjørt faktisk en gang før. Og det var jo i regi av Norges råste bakløp fra typ 3 år tilbake igjen. Det begynner å bli en stund siden, altså. Jeg hadde egentlig tenkt å ta meg turen opp dit i år, men det ble det knap på grunn av at først og fremst var den der jævla forbannet flystreken. Og så var det på grunn av at ting gikk ikke opp for meg der, hvor jeg skulle på en måte overnatte, og hvem som var ledig, og transport fram og tilbake, og det, ja, det var litt sånn, ja. Det gikk ikke opp for meg da, så kanskje neste år igjen. Kanskje neste år igjen jeg får til noe. Vi får se da, vet du. Vi får se hva fremtiden bringer av muligheter for det. Det er tydeligvis veldig mange, altså, det var gøy å blippe med på Norges råste bakløp igjen, det skal jeg ikke benekte. Men det er liksom, ting må jo, ja, falle på plass da, det må liksom være mulighet for det, altså. Ja, jeg tror flere dere folk skjønner at det er ikke bare å henge seg på, for å si det sånn. For meg til tider, spesielt når jeg ikke har vært, spesielt når jeg ikke har mulighet til å kjøre selv over en god stund. Så vi får se, jeg har aldri kjørt den strekningen her på ekte, og hva er det du driver med da? Han er ikke det raskeste laget, for å si det sånn. Her ligger folk i 50. Det siste vi mangler nå, vi så sånn random jagerfly flyende i fjorden der. Det siste vi mangler nå er en sånn der militær bil oppi her. Da snakker vi. Jeg lurer på det siste vi mangler er at vi har tatt med lille Dubai-greia i Narvik, altså den der svære Scandic-hotellbygningen de vil jo snakke om. Det må være det. Og dette går fort, eller? Det ser ut som en fjellovergang der, eller? Ser ut som det. Nordland fylke kjører flyene nå, tydeligvis. Det har de fått med her, da. At de har fått med at, fordi det er også en sånn greie i Polen her, skjønt. Når jeg kjører i Polen på dette spillet her, er at hver gang du kjører nytt sånn fylke eller kommune eller et eller annet nedi i stat eller et eller annet nedi i Polen, så ser jeg at den driver og bytter. Men det har jeg også fått til da, oppe i nord her, at du har Nordland fylke, du har Finnmark fylke, du har Troms fylke. Så gøy. Mens nedi sør så har jeg ikke gjort det enda. Men kanskje det blir etter hvert. Så gøy. Tenkte jeg kjørt online oppi her sammen med Tony, ja. Stikke opp til Nord-Norge. Ja, det må vi jo få til en gang da. Det må vi jo få til. Nei, Gernkir. Der, ja. Bremser vi ned. Og så skal vi komme oss ned mot Narvik, på det neste her. Ja, jeg mener at det svinger, for nå kommer det til et kryss, og det krysset jeg mener er til, liksom, at hvis du svinger til høyre, så kan du kjøre til Lofoten. Så Lofoten har du ikke inn i spillet enda. Kanskje du videreutvikler det etter hvert. Det var veldig gøy som du fikk med Lofoten, da. Det er bare gøy. Tenkte jeg det, ja. Lofoten er sånn på en måte som stikker bare langt ut, ikke sant? Men jeg håper først at det er det jeg håper at de gjør denne båten her, at de knytter Trondheim og Morana for eksempel da, den strekningen der, så at du kan kjøre i Norge, og så håper jeg den knytter da mot Lofoten da, som du ser kommer her sikkert nå. Ja, og Lofoten. Det har de ikke med enda. Det burde de hatt med, vet du. Liksom den veien der. Og den veien der er selvfølgelig sperret som du ser, så du kan ikke kjøre den veien der. Ser du der i kryssen her? Det betyr at det er sperret. Så kanskje etter hvert det blir det. Det hadde vært veldig, veldig gøy alt. Her er det selvfølgelig en bensinstasjon igjen. Der står folk på en benk. Har de tatt med den brua som går over til Narvik, eller? Ikke at jeg har kjørt opp i her. Jeg glemmer at jeg kjører her på ekte en gang. Det blir gøy sikkert. Ta en sånn skikkelig tur opp i her. Se litt ting. Det hadde vært veldig, veldig gøy. Jeg har ikke kjørt den. Jeg har aldri vært i Narvik heller. Ikke at jeg tror ikke det skjer så sykt mye i Narvik heller, men det var gøy å utforske en gang. Det er en by jeg ikke har vært i enda. Jeg som kommer ifra Larvik, liksom, og et sted som heter Narvik. Altså, det er for ikke mye forskjellige navn, så det er Knarvik utenfor Bergen. Det er for mye forskjellige navn, altså. Helt og slett. Her er bomstasjon. Dyrt er det her. 80 kroner eller noe, var det? Nei, hva stod det for noe? Jo, jeg har tatt på denne brua. 67, ja. Ok, det var ikke så gærent da.
Bare at den brua der er vel ikke den nye, tror jeg. Tror det er den gamle, ser det ut som. Jeg vet ikke. Kanskje det er den nye? Så litt sånn tamt ut. Herregud, ass. Jo, det minner meg faktisk om en ting. Det var jo en gang Nico, Åland, var jo nede i Narvik, og så skulle han kjøre hjem. Han hadde kjørt langt, tror jeg. Nei, han hadde kjørt fra Kaupanger, tror jeg. Eller et eller annet hadde vært i Nord-Norge, da. Nei, vært i sør, mener jeg. Og så kunne hjem, og så kunne over den brua her en annen bru. Og så problemet med den brua, det er jo en hengebru. Så hvis det er veldig sterk vind, så kan den på en måte begynne å vaie på seg. Og egentlig så var den brua stengt, men så åpnet den opp igjen. Og så et eller annet, at da måtte tungtrafikk kjøre rundt, eller et eller annet sånt da. Og så så du da på Snap at den brua lå liksom sånn. Sånn her, og så sa han sånn, har jeg lov til å kjøre her nå, liksom? Så den brua, den lå kjevt. Altså, selve veien lå liksom sånn da, på grunn av vinden var ganske sterk. Så det var så sykt. Herregud. Jeg husker den snappen, det var sånn der, hva er dette her liksom? Fy søren, altså. Da tenkte jeg bare, ikke dette brua nå, du så bare hvor mye den brua bøyde seg og vaia frem og tilbake og sånt. Nei, noen bruer som gjør det i Norge, tror jeg, da. Da ser vi det da. Den brua var egentlig bygd av noen kineser, skjønte jeg. Å, gærent, for riktig greie. Da har vi kommet til Narvik. Og her er trafikklys. Det har vi ikke sett på. Åh, kom igjen da. Vi får rødt lys. Nei. Og her er det ingen heller, vet du. Det er det som er. Var det tog? Jeg hører tog der det går her. Ja, hvor er det togen? Er det sånn bøgga lyd som bare går og går og går og ikke gir noe mening? Det høres som om det var tog. De har jo tog opp i Narvik, men det går jo bare, det går jo ikke til noe annet sted i Norge. Det går jo bare til til Sverige. Så, ja, det er toget, det var toget. Jeg så det, da var det der. Det er sånn tog som går ut til Sverige, det. Det går ikke noe lenger, jeg har ikke kunnet ta resten av Norge, for å si sånn. Det er kun veinettet som har gjort det. Som er veldig rart. Ikke den med byen, det er ikke rart da. Den vurderte jo å bygge noe mer tog oppover, men jeg tror jeg ble nedstendt, for det var så mye greier som skjønte. Det var sånn at den bare sa liksom at den var redd for at regn skulle bli påkjørt, og det var ikke måte på liksom, så... Her har vi Statoil igjen. Og det var lille Dubai, tydeligvis. Jeg hadde ikke tatt med det tårnet da, eller det Scandic Hotel, eller hva er det for noe som, ja, som ser ut som lille Dubai. Oi, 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 oi. Ja, nei. Jeg hadde ikke tatt med det, gitt. Det hadde jeg ikke tatt med. Klør nesa greier, vet du. Fint. Men liksom, hvor langt er det vi skal? Vi skal til Bodø. Vi har 4 timer igjen på spillet. Og vi må et godt stykke nedover, da. Så nå er det vel... Hvordan er det her, da? Du kommer til... Nei, det er Narvik, og så kommer du til denne ferjeovergangen, ja, det er Ballangen, ja. Og så er det veldig ferjeovergangen, og så er det veldig strønn, så kommer du til Fauske, faktisk. Tenk at Fauske, hvorfor henger det et polisk flagg her? Til minnet den polske, et eller annet, ok. Greit, hva var det for noe? Og et eller annet minnet den polske et eller annet, derfor er det sånn som polisk flagg. Det ser du rett, det var polisk flagg. Men, ja, de har altså tatt med det viktigste som jeg skjønte også, da. Så er det slik at du har den ene ferjeovergangen i Norge, da, som knytter, håper å si, som knytter Norge, og hvis den ferjen går, så knekker du Norge 2, eller noe sånt nå. Det er rart den ikke har bygget noe bru der, egentlig. Men ja, det er den ene ferjeovergangen som ikke kommer av for lenge. Der du skal over til den der... Oi, det var ku! Hva er greia med de kuene? Det høres så sjukt høylytt ut. Det er sånn der... Det høres ikke bra ut i det hele tatt. Det høres sånn på å drepe dem. Drep meg liksom, kill me. Nei, se, det er farming-simulator. Bare aerodruck. Farming-simulator, aerodruck. Det er fint det. Må ned gir, for jeg skal være rundt disse svingene. Åh, her er det så trangt, og folk klarer ikke å kjøre, vet du. Synes jeg så... Ja, jeg ser en bru i horisonten her. Er det en bru der på ekte også? Er det kanskje der?
Ikke at jeg har kjørt den strekningen her før, så jeg vet ikke om det er noe så mye bru her. Ja, det er liksom... Oi! Ja, kanskje det er det. Det var litt av en bru. Så variert landskap det var oppi her. Det var veldig variert den moden her, altså den personen som har bygd det her, all creds, altså fordi fy søren så mye jobb det er lagt bak det her, for å få det her til å liksom bli, ja, til å bli komplett da, og få med flere av liksom byene da. Det må jeg si altså, det er virkelig bra gjort. Det er veldig mange av dere er sikkert overrasket også på hvor bra det her er blitt gjort. Fordi, ja. Åja, oh, jeg liker hvordan ferie, den der ferieovergangen ser ut som en sånn her liten sånn brygge. Se på det her. Se på det her. Se så liten sånn brygge. Ok, hvor er det jeg må stelle meg? Jeg må stelle meg her. Og du er jo selvfølgelig, Ja, den her ene lastbilen her lå jo helt feil. Jeg skal hit, han er en snudde han! Han bare sånn, nei, ferien kommer ikke før om så lenge, så jeg bare snur. Ok, hvor dyr er den ferien her? Der ja. Den er 800 kroner, ja. Kan hende det stemmer faktisk veldig bra, med tanke på hvor dyrt det er å ta ferie med så lang bil. Så jeg husker at det Fauske, der går den ferie til Lødningen, og det er Lofoten, mener jeg. Eller mot Lofoten, hvis ikke jeg tar feil. Her er det noen som står med et eller annet... Det står som en brandmann røk. Brand? Brant? Nei, jeg bare tok sånn skikkelig, skikkelig stor røyk. Kunk skikkelig også. Og en som så stor røyk, var det han der brandmann? Ja vel? Hva søren? Søren det er for noe greier? Nei, jeg vet ikke. Et lapp merkelig greier. Helt og slett. Så nå har vi 2 timer og 45 minutter en time fremme in-game, altså på spillet. Og vi har... Hvordan er det forventet last egentlig? Det er... Søndag ifra 17... Vi må egentlig bare gasse på det spillet her. Vi kan ikke sove på det spillet her. For det er en hastlevering. Lastebilbatterier, faktisk. Ja, til sånn 24 volts sak, tenker jeg. Det er 2 batterier. Lastebilen er 2 batterier, mener jeg. Bode VV Logistics. Altså forventer oss imellom 16.53 til 19.26 i dag på spillet. Altså nå er klokka sånn 16.05. Og vi er der... Halt, altså vi er der, det var en stor sving. Han forventer oss, liksom, ja. Vi ligger godt an, så vi kan liksom ikke stoppe opp nå, for da har vi gjort det. Da får jeg ikke noe betalt hvis jeg blir veldig forsinket, så jeg kan ikke sove, jeg må egentlig bare gunne på. Kan se som jeg gunner på denne episoden her, jeg tror det blir Bode-episoden, det blir noen lang episode som mange av dere egentlig vil ha. Er det noen av dere som vil ha han? Lang episode, og det er lenge siden jeg laget en sånn lang episode som denne her. Så vi har kommet oss til Bode i denne episoden her, så kanskje vi kommer oss ned til Moranere på spillet. Hvem vet. Har jeg egentlig vært om alle byene da? Ja, jeg tror... Nei, vi har ikke vært på Finnsnes enda. Men Finnsnes finnes på spillet. Det gjør det. Virkelig, det finnes. Tro meg. Det finnes. Så vi kan sikkert ikke dit, for der har også vært en god del på... I virkeligheten har det vært der sånn... Mange ganger har jeg vært der nå. 3 ganger? Jeg er ikke 3 ganger, jeg. En gangen var 2019. Andre gang var i 2020, før det ble korona. Og det var da på Ice-driften. Ja, og så var det da nå i år da. Så kanskje vi får til noe februar igjen neste år. Det har vært veldig gøy å være med på Ice-driften når det faktisk er ordentlig snø der. Ordentlig snø, for det var det søren meg ikke siste jeg var der. Da var det ikke noe greier. Kanskje å dra på litt snøskulptur når jeg pudder også. Det er vel gøy. Det er veldig gøy. Så da får vi se da, hva fremtiden bringer på det. For å si det sånn. Håper jeg at jeg får muligheten til det. Åh, kan du gi gass, eller? Nope. Jeg skal bare ligge der og kruse. Så jeg liksom, det er noen hastlevering da, fordi noen ganger så får du jo oppdrag som er sånn hastlevering da, du må kjøre ganske langt for å liksom, ja, for å levere i tide da, så får du ikke betalt, sånn som det var, ja, ikke alt for mange episoder bak igjen, der jeg trodde jeg kunne bare gi på, men nei da, det kunne jeg ikke, fordi der var, ja, der var hastlevering, og når jeg tok da døgnvil, når jeg tok å sove på spillet, da gikk det gærent. Åh, kom igjen da.
Her er det sånne veier du kan kjøre, sånne, sånne egne veier du ikke visste om. Så er det noen som fortalte meg det, skjønner du? At du har veier som ikke er markert på kartet, men kanskje blir markert hvis du kjører det, da. Visste ikke at det var en greie engang. Du kan også skru av usynlige vegger i spillet, men det gjør at hvis du krasjer, så er det på eget ansvar, liksom. Sånn. Det står det fra spillutviklerne at du kan skru det av inn på innstillinger, så du får ikke disse stygge kryssene. Men problemet det er at da vet du ikke at det er en vei der eller ikke. Da må du drive og følge GPS-en. Så derfor jeg ser sånne veier som det der, når du på en måte ser at den går til intet ut av ingenting, og det står ikke på kartet engang. Da tenker jeg det til, oi, men det er kanskje en greie da, med at tilfellet tunnelen blir stengt, da kanskje man kjører den de sideveiene da. For det er jo trygg sånn at du har en sånn greie at hvis det blir sånn random event da, på at hvorfor svinger folk, gud, det der gidder ikke jeg. Det der har ikke jeg tid til. Nei takk. De vil ha bremser inni der fordi en skal svinge, det er ikke hans kobbel, eller sånn for noe, kobbel, eller sånn for noe, nei, vet du, så hvordan sto for den der en gang, jeg. Ligger jo hele veien her, sikkert og visst. Det er ikke hans som sto der en gang, jeg. Nei. Det var 80 zoner rett igjennom her, tilvis. Hadde ikke vært i virkeligheten. Kalvik-tunnel, jeg vet ikke hva det står for noen gang, dere. Et eller annet. I hvert fall, vi må prøve å få levert den der, jeg vet ikke hva det er, om en ti... Litt av en time står det på... Ja, en time og 15 i hvert fall på den der... kalkulatoren, eller ETA-greia. Eller destinasjonsgreia, eller noe, jeg husker ikke hva det heter for noe. GPS-en, der fikk jeg riktig ord. Kalkulatorgreia, hva er det jeg sier for noe? Jeg vet ikke. Det var veldig mye småten heller da, det var veldig variert. Gøy. Nå må jeg bremse denne svingen her, for nå blir det sånn svingete greier igjen. Så det er litt sånn utfordrende, for her er du skikkelig sånn norske vei der, det er litt svingete, og du må liksom gjennom litt trange steder, og så... Det er litt harde vilkår når du kommer til veinett noen steder i Norge. Kunne vente på veldig, veldig snart. Pass på at du kommer frem i tide. Jeg tror det skal ordne seg, altså, fordi... Nå er jeg liksom en time før tidsfristen går ut. Bare for at nå er jeg fremme, så... Ja, jeg har noen to timer på meg igjen. Og her er det selvfølgelig en politimann. Nei. Bare gå vekk. Jeg vil ikke ha det jeg gjør. Jeg skal levere disse varene. Så fortsatt klare. Nå tror jeg vi kommer straks til Fauske. Ja, der er Fauske! Aldri vært på Fauske heller, faktisk. Tror jeg. Aldri vært på Fauske. Ikke at jeg har så mye å gjøre på Fauske, men... Men... Det får nå bare være. Jeg har sagt, Det var snakk om at jeg kanskje skulle ta en tur til Bodø... I løpet av tiden. Litt usikker på han som jeg snakket med, fordi han hadde solgt en bil. Men han hadde kjøpt seg en enda råere bil igjen. Så jeg er litt spent på om jeg får lov til å lage video på den ene bilen. Det kunne vært kul content, altså. Det tror jeg var. Det er selvfølgelig til Bodø-kanalen, da. Så vi får se om det blir noen tur til Bodø. Det hadde kanskje blitt en helg. Litt usikker. Men så driver du og tuter nå, da. Hallo, liksom. Ikke tut så fælt. Fauske besøkt. Jeg har besøkt mange i byløpet av denne episoden her. Det var politi. Hvorfor fikk jeg ikke bot for det der? Jeg bare dunket borte med. Scania bil lastbilfanner oppdaget i Fauske. Ok, greit. Fikk jeg noen skade på det? Jeg fikk 4% skade. Jeg må fikse bilen etter hvert, ass. Jeg vet ikke, jeg fikk noen sånne bot for krasjene der, men ok. Jeg liker om folk bare stod og tuta for ingenting. Rørvik-tunnelen, ja, ok. Jeg liker om de stod og tuta for ingenting. Ja vel. Ja, slik kan det gå. Kan man jo si. Så vi må prøve å komme oss og levere varene. Vi har egentlig, altså vi har ikke god tid på å spille her. Vi må egentlig bare prøve å få levert varene så fort vi klarer. Fordi den forventer varene snart. Altså vi har senest til å være der 1926. Så vi har en drøy time til gode når vi kommer frem, hvis jeg klarer å holde det da, hvis det ikke er noen trafikk-greier og noe greier. Det er sving! Og litt av en vei det her. Det må jeg si. Blir det ikke firefelt etter hvert her? Tar jeg feil nå? Så stod det på kartet at det skulle være firefelt. Jo, her ja. Bodø. Steinkjær er det faktisk her. Jøss, er det Steinkjær her? Ikke at jeg har kommet inn i spillet enda, men...
Der er firefelt. Hei! Åh, fengeskade fikk jeg nå! Nei, hva er det jeg traff for noe? Hæ? Er det lastbilen som kjørte i meg? Sikkert, det må være lastbilen som kjørte i meg. Det må ha vært lastbilen. Åh, her kommer det bompenger. Selvfølgelig, velkommen i bykjernen. Det er sånn typisk Norge at de har bompenger i... Hvor er bompenger igjen da? Og der er 67 kroner, ok. For å kjøre inn i Bodø. Tute på meg så herskelig. Ok, hva var det for noen greier? Folk bare tuta på meg. Men igjen da! Det er sånn bomring som ikke eksisterte. Og da måtte du betale 67 kroner for å komme inn. Sånn det er i hver by snart. I det landet vårt. At det er bompenger for å komme inn. Og Bodø har vel det for en grunn sikkert. Bypakke Bodø sikkert. Vi skal inn her. W. Vi skal inn og levere det greiene her. Og jeg gidder ikke å kødde med rygging. Fordi vi må bare få levert det greiene. Sånn. Og hopp over. Og da har vi kommet oss til Bodø. Vi kjørte fra Tromsø til Bodø. 132 000 fikk vi for det. Snart level 22, nei level 23 mener jeg. Utrolig nice. Om dere liker den serien her, eller videoen her forstått, jeg vet dere liker serien her. Om dere liker den videoen her, og hvis det er mer Autoreksonator 2, som du skulle like, kommentere og abonnere. Ha en fin kveld videre. Ja, noe sånt nå. Ok, ha det godt folkens.